sånn, da får seg et nytt lite fly. En lite pappfly. Sånn ser det ut før han knuses da. Hæ? Fint? Fint. Ja, få se hva det går for. Oi. Her har vi Frank. Han skal snurre i gang en sånn liten agidosis, så vet bare. Hva er dette her? Ja, du kan le deg i hel. Nei, må jeg ta av? Litt sånn, eller? Ja, altså da. Bør sende den? Neida, kan ta av. Det heter vi ikke ta av med det, for det letter jo på stedet vi. Satsa på hva den går greit. Få den opp bare. Her har vi høy. Hvor langt du? Den er feil vei. Nei. Nei, den er ikke. Den er riktig. Den er riktig. Den er riktig. Ja, gå med det. Få den opp. Herregud, så vittig. Det ser du. Du flyr ikke langt av gården, men det er ingen hensikt. Nei. Vent av det der jævla fort. Det går jo ingen sted. Nei. Hallo? Jeg håper å fly. Jeg parkerer her oppe. Hva er Frank? Opp og ta med rotoren. Oi! Au! Det var Frank krasjet et eller annet tur. Han krasjet noe. Det er fin flygning, sånn det. Ja, okay. Jeg skal gå bort og se på det. Det ser jo veldig fint ut. Nei, litt sånn nærbilde her. Ja. Jeg prøver å forlette deg. Ikke stikk opp. Du må hovre deg bort hit. Nei, ja. Frank, rør og hovre mer enn deg. Du er helikopter. Det var mer enn med solen i ryggen. Du så ikke en dritt? Nei. Det er full i sånne vær jeg har. Jeg deler fra akvarie og litt forskjellig nede her. Men altså, de her har jo mye. Så dette her er bare bestilt.